Vi ber deg bli sittende med setebeltet testet og holde midtgang fri for alt av håndbagasje, inntil flyet er parkert og skiltet med setebeltet er slukket. Pass på at du får med deg alle dine personlige eiendeler når du forlater flyet, og vær litt ekstra påpasselig når du åpner bagasjen over, slik at ingenting faller ut. Vi minner om røykeforbudet. Kaptein Timer og besetningen takker så mye for denne gang. Vi håper dere har hatt en behagelig reise sammen med oss i Norwegian, og vi ønsker på et riktig så snart gjensyn. Da gjenstår det bare for oss å ønske alle sammen en riktig så god helg og et